Hei, stopp en halv der. Stopp en halv, Akerød. Bjarne, hva det nå? Ja, bare før de går videre. Ja. Jeg vil gjerne knytte litt til sendingen vi hadde sist om ufor. Det har vært en enorm interesse. Om ufor, ja. Om ufor, ja. Og det har kommet brevet, telegrammer, telefoner, etc. Jeg har fått en masse her om hva folk har sett. Jeg vil ikke unngå å ta med det her, for jeg har lovet. Du har nesten plikt til å ta det med. Ja, akkurat. Det er en anonym lektor på Gjerdrum, som i vinter så en hybelkomfyr, en tørketrommel og en knippe knakkfyrst fyke over naboens tak. Nå var jo dette litt feil, fordi at senere har man fått vite at naboen hadde en eksplosjon i sin frittkoker akkurat på samme dag. Så det var ikke noe. Men dessuten så har vi da en disponent, Hartvig Drolsum i Bergen, som har sin mor til vitne på at han så Sissel Kyrkjebø red i sterk fart på damesykkel over Løvstakken fredag på torsdag. En enkefru her fra Tynset, hun har sett siste del av Tatavinden på himmelen i vest i fjor, og kontorsjef Borge Brynhilsen fra Røa så livet passere revy over KNA-hotellet etter et julebord sist desember. Johannes Gravdør på Solefall aldershjem, kan jeg ta med ham også. Han melder per telefon at Josephine Baker, iført bananer rundt lemmene, banket på hans vindu og ville inn til ham lille julaften. Og så er det da en forfjamset, forarget seer, TV-seer i Oslo, som mener bestemt og har sett Harald Tusberg i over en time på Skytjern. Nei, men det må være feil. Det må være feil, at du får gjøre det. Jeg tror vi stopper der, Bjarne. Det er morsomt nok, det der, i og for seg. Ja, fint at vår... Ja, vær så god. Gi gjerne, Bjarne.